Programmet presenteres av L'Oreal, Ellipse og Akademiklinikken, Agape og Aker Brygge. Onsdag er skjønnhetens dag, og i dag skal vi snakke om neglelakk, vi skal få botox, vi skal se på briller, og det blir fashion. Velkommen til Livsstilsguiden. Velkommen til Livsstilsguiden. I dag har vi mange spennende temaer, og i dag er det skjønnhetens dag. Jeg skal få lov til å snakke om noe som veldig mange lurer på. Jeg skal få lov til å snakke om botox. Men jeg lurer jo egentlig litt på, hva for noen skjønnhetsgreier har du til oss i dag? Jeg skal ta for meg tema briller, brillemote, og hvilken brille som klær hvilket ansikt. Jeg tror jeg har ovalt ansikt, men jeg faktisk ikke helt sikker. Ja, men du, det jo et liksom problem, dette her med briller, for veldig mange går med briller som ikke passer til sitt ansikt. Og en annen ting jo det at folk bytter jo ikke briller. Det men de går jo med de samme brillene hele tiden. Jeg vil prøve briller, kan jeg prøve etterpå? Ja. Monica. Du vet du hva, jeg inne i en sånn bad nail day fase, hadde vi si. Det bare. De så korte og stygge, og så jeg skal få neglelakk. Har du ikke lukket? Ja, jeg skal få neglelakk i dag, og det, jeg jo litt spent på om det lar seg gjøre. Man har jo sånn fase i livet hvor neglene bare ikke med deg. Og sånn det akkurat nå for meg. Så har du så mye fine farger. Så farger, ja, jeg spent. Jeg skal få negler uansett farge, så skal det bli fint. Ja, og det som litt gøy nå, det jo at det jo lov å leke litt med farger. Ikke sant? Hva skal du snakke om? Du, jeg skal snakke om akupunktur. Som en alternativ metode for kvinner. Vi skal blant annet komme inn på det med stressrelaterte lidelser, som kanskje er aktuelt for oss som sitter her akkurat nå. Så jeg kjenner ingenting. Jeg tror vi alle trenger en liten nål eller to, så det gleder jeg meg veldig til å høre mer om. Først hvilken nål du snakker om. Ja. Men det vi skal snakke om først da, det botox. Men jeg lurer jo litt på, har dere prøvd botox? Nei. Nei. Ikke vært på botox. Jeg har jo vært botoxbruker i 10 år, men det har jeg lov til, for at jeg 45. Du veldig pen. Ja. Og det ingen som kan se at jeg bruker det. Men hva syns du om botox da? Jeg kan si først at fordi jeg skuespiller, så jeg skeptisk. Fordi jeg er nødt på å beholde mimikken min som skuespiller, og hvis jeg blir glatt, så føler jeg at den forsvinner. Selvsagt. Så derfor har jeg vært skeptisk til det. Men du da, du trenger jo ikke botox, du er jo et lite sukkertøy. Du mente at jeg trengte det. ja, men det går litt alder, ikke sant? Ja, jeg er jo skeptisk, jeg også da, men det er kanskje fordi jeg ikke har følt behovet. Så kan jeg ikke nok om produktet. Er ikke det gift man spreiter inn i kroppen da? Jo, men dette her skal vi få svar på nå snart. For vi skal møte Irene, og hun ble hele 49 før hun tok botox første gang. Følg med på det her. Hei. Irene. Hilde. Velkommen til Akademiklinikken. Takk skal du ha. Bli med meg inn her, du. Ja. Ja, Irene, hva var det du ville gjøre noe med? Altså, hva er det du tenker på? Hva slags forbedringer har du lyst på? Det jeg tenker på jo at det hadde vært fint å bli kvitt sinnerynken. Ja, den kan vi behandle med botox. Ved å lamme muskulaturen som hele tiden trekker sammen her, så vil de slappe av, og linjene vil bli mer eller mindre borte. Så man ser litt blidere ut. Da ser man blidere ut, mer avslappet ut. Er det også en annen effekt man kan ha av å ta botox? Som ikke bare er utseende med seg? Ja, det er det. Men da kan du få snakke med vår lege, Bjørn Trett. Ja. Så botox reduserer musklenes sammentrekningskraft generelt. Man bruker det i medisin blant annet for de som har cerebral parese, som har spasmer. Og så bruker man det også for de som har overdreven svette. Jeg begynner med bare å sprite litt i området. Så begynner jeg å markere litt. Ta og rynk sinterynken din alt du orker nå. Så skal jeg bare lage noen markeringer i områdene. Sånn. Klyper jeg deg litt. Og så blir det et lite stikk. Går det bra? Kjempefint. Sånn blir det et stikk til. En gang til. Sånn. Da er du ferdig.
Oi, så fort. Ja, så nå det kjempefint hvis du ikke rører det i dag. Mm. Altså, ikke massere, ikke klemme på det. Det greit. Nå går det cirka 14 dager før du får full effekt på den sinterynken din. Irene, nå har det gått 10 dager siden du fikk botox for første gang. Og jeg har jo et spørsmål aller først. Er du fornøyd? Ja, veldig fornøyd. Hvilke forskjeller har du da sett på ansiktet ditt på disse 10 dagene? Jeg har lagt merke til at de siste dagene jeg kommer i om morgenen og ser meg i speil og tenker, du ser våken ut, jenta mi. Ja, ikke sant? Ja. Så du har fått både litt løft. Men det sikkert mange som lurer på også, var det vondt å sette disse nålene? Ja, det var det. Litt, ikke veldig, veldig vondt, men når du... med kanskje følelsen av at du hører og kjenner det knaser inn i hodet ditt når du stikker. Ja, for sånn, det popper litt i huden, ikke sant? Men det jo, de sa det fordi at de tingene som kommer inn er det egentlig ikke plass til. Nei. Men det går veldig fort over. Hvor lang tid tok det før du begynte å se forskjell? Altså, var det sånn at du kjente det fysisk? Det føltes litt stramt den første kvelden, men det syntes jo ikke noe, for det hadde gått noen dager. Nei. Hva tror du kommer til å gjøre neste gang? Kommer du til å gjøre det igjen, eller er dette her en sånn one time only for deg? Jeg tenkte one time only, men jeg tror det blir mer. Ja, og vet du hva? Det akkurat det som skjer. Du vet, altså, jeg har jo brukt botox i mange år, og man blir litt sånn hektet fordi man føler seg ung og fresh. Og det var det jeg visste. Jeg visste nok at du kom til å ville det igjen. Og når det kommer til botox, så er det jo, dette passer for noen, men det passer ikke for alle. Men nå skal vi over til en helt annen type nåler. Vi skal snakke om akupunktur. Akupunktur en av de vanligste alternative behandlingsmetodene. Dette har vi lyst til å lære mer om, og det har derfor invitert Kari-Lise Bruseth fra Regnbuen helsesenter på Lierskogen. Og Kari, velkommen til oss. Takk skal du ha. Hvem det som bruker akupunktur? Det jo både kvinner, menn og barn. Og barn, ja. Hva det de kommer for? Stort sett i min klinikk så synes jeg faktisk at stressrelaterte lidelser kanskje det jeg oftest ser. Da tenker jeg på hodepine, migrene, høyt blodtrykk, søvnproblemer. Det noe som relateres mest mot kvinner, eller? Ja, det klart stress eksisterer jo både hos kvinner og menn, det jo ikke tvil om. Mer og mer også hos barn dessverre, men det flest kvinner i min klinikk, det det. Hvis jeg skulle komme til deg med en stressrelatert plage, hva ville du gjort da? Altså, jeg har noen behandlingsrom hvor jeg har noen gode stoler. Det rett og slett en stressless, så jeg vil ta deg med inn dit. Avgjort på en måte hvilke punkter jeg skulle sette ut fra din problemstilling. Mine plager? Ja. Så ville jeg satt nålene, pakket deg godt inn i et teppe etter hvert. Nå har du hørt det steilig. Ja. Kan du vise mens du setter nåler og forklarer nå? Det kan jeg gjøre. Ja. Nå fikk jeg veldig lyst til å komme. Ja, og jeg tror faktisk det viktig dette med at man sitter godt, at man slapper av etter at man på en måte har blitt pakket inn og får litt behagelig musikk i bakgrunnen, så anmoder jeg deg til å lukke øynene og fokusere på at det ingen som maser på deg her inne denne halvtimen du skal sitte. Du skal kose deg rett og slett og fokusere på pusten. Det høres deilig ut. Bruk en liten halvtime. Men det deilig å få nåler da? Det jo et stikk, det jo ikke tvil om det. Der har du nåla inne. Ja, det var ingen, altså Nei. Det... Skal vi ta en på andre hånda også? En nål, der det ho! Skal vi en på andre hånda? Ja. Skal vi se. Der den. Jeg synes ikke det var vondt. Nei. Det klart, hvis det var stress du kom for, så ville jeg naturligvis brukt flere punkter enn bare disse to. Ja. Så det må bli litt sånn her nå. Men du, barn, hvordan reagerer de på nåler, og hva det de kommer for? Så de barna jeg har i min klinikk, det stort sett kolikkbarn. Og så det litt eldre barn, hvor sengeveting et problem. Akkurat i det skiktet hvor barn skriker fordi de gjenkjenner meg, etter at jeg har behandlet de første gang, det en gruppe jeg unngår. Så litt større barn, og veldig små barn. Men jeg har hørt at du setter nåler på barna mens de sover i bilsettet. Ja, det jo da kolikkbarna. Ja. Foreldrene helt utslitte. Ja. Barn sovner jo ofte på vei til klinikken i bilsettet. Det jo helt genialt. Jeg som helsesøster blir jo veldig glad når jeg hører det. Ja. Du gjør det på barnas premisser. Ja, så det jeg gjør da at jeg rett og slett sier, ring meg når du sitter ute i bilen. Så løper jeg rett og slett ut med bittesmå nåler. Tar de små punktene som skal, og veldig mange av barna sover faktisk gjennom behandlingen. Må de gjennom mange behandlingsrunder? Litt avhengig av hvor dårlig de når de kommer naturligvis. Men jeg behandler ofte en uke mellomrom mellom de første behandlingene. Og så tar vi det litt derfra. Blir de mye bedre, så avventer vi litt til etter par tre behandlinger. Veldig spennende.
Tusen takk for at du kom, Kari Lise. Jeg har I hvert fall lært veldig mye om akupunktur, og jeg tror jeg skal ta en klinikk, en tur til klinikken til Lise. Neglelakk har blitt den nye leppestiften, og siden Chanel for noen år siden lanserte 505 med venteliste for å få den, så har det tatt helt av. Alle vil ha tusenvis av farger. Ta en titt på denne. Jenter, vi elsker å jolle oss, og vi elsker neglelakker. Og jeg regner med en ting, Nina. På dere, hos dere på Vita, så har dere solgt mye neglelakker siste tiden. Absolutt. De siste årene har vi sett en eksplosjon av salg av neglelakker. Dere har vel solgt mye av denne Essie-lakken. Denne her har jeg hørt så mye om, og vi har lest om det, alle vi som leser, blogger og følger med. Mm. Men hvem Essie, eller hva Essie? Ja, Essie en amerikansk dame som rett og slett elsker farger, og hun elsker neglelakker. Så Essie en person? Et menneske. Hun fantastisk på gammel Essie. Du, Essie hun har nok passert 60, en fantastisk kvinne. Jeg møtte henne I Stockholm, og hun har en personlighet som treffer de fleste. Hvilken farge hadde hun på neglelakken da? Nå må jeg tenke tilbake. Jeg tror det var en ganske lys beige farge. Så hun litt sånn litt diskret. For det jo en ting jeg lurer på I forhold til farger, for nå det jo da så utrolig mange farger man kan bruke. Mm. Og vi som litt sånn eldre da, meg, kan vi bruke... Ja, men det jo det da. Kan vi bruke liksom blå neglelakk og lyse grønn? Og det lov? Mm, ja, absolutt, det lov. Men det mer betinget på situasjon. Skal man for eksempel et jobbintervju, så har man nøytrale negler. Mm. Vil jeg anbefalt. Men skal man på en jentefest, så det jo gøy med farger. Har du brukt blå neglelakk? Ja, jeg har brukt mange farger, og jeg veldig glad I farger. Jeg trives godt med å bruke mye farger. Men jeg synes også det fint med de litt nedtonede I beige og grått min favoritt for tiden, så jeg veldig glad for at jeg får dette. Min store utfordring for tiden at neglene litt korte å støtte. Det høst, og jeg har kanskje litt mangel på B-vitaminer I kroppen, så jeg føler at de litt for korte, men det ser jo veldig bra ut likevel, dette som kommer på nå. Mm, det gjør det. Ja. Og nå det mange pleieprodukter, og det selger vi også veldig mye av. Og det da underlakker og pleieprodukter som du kan ha på før du tar på neglelakk, og de vil pleie og forsterke neglen din. Og de virker. Og de virker. Ja. Men det en slags som neglelakkens ABC? Ja, det sånn type, det faktisk. Som du må det og du må det. Ja, det det. Og det som veldig mange spør oss om hvordan får jeg neglelakken til å sitte lenge? Ja. Det interessant. Og da hvis du har fliset negler, så sitter den jo ikke lenge. Men fortell, hvordan får man til å sitte lenge? Mm. Det veldig enkelt. Det tre steg. Ja. Og det først og fremst å begynne med en underlakk som man har på neglene først. Den vil gjøre at neglelakken sitter lengre, men den forsterker også neglen din, så den tar vare på neglen. Så går man på med en farge. Mm-hmm. Nå det så mange lekkere farger å velge mellom. Men I dag går vi for rød. I dag går vi for rød. Ja. Gjerne to lakk, og da må du jo tørke imellom lagene. To strøk. Det kanskje det mange gjør feil, at det enten så legger de på ett tykt lag, eller så legger de på med for kort tørketid imellom. Det kan godt være. Mm. La det tørke. Nå tørker disse lakkene veldig raskt. Men 1-2 minutter må man regne med imellom lagene. Og når man har gjort det, så går man på med en topplakk. Mm. Og det den gjør å forsegle fargen, forsegle neglelakken, og den gir den glans. Og da holder det lenge, og på meg så holder det opp til 2 uker. Jeg har hørt at man kanskje bør legge på den der topplakken flere ganger I løpet av en uke for å få den til å holde lengre. Ja, du kan friske opp med topplakk. Gjerne annenhver dag, så kan du legge på et nytt lag med topplakk. Og da får du frem enda mer glans, og den holder enda lengre. Ikke sant? Mm. Men en annen ting jeg lurer på I forhold til negler, når vi har så mye spennende farger som det her, sånn, da bør man kanskje ha litt korte og fine negler da. Eller jeg ser jo nesten, det begynner å komme. Popstjerner har jo lange, sånne lange burgunder og negler. Ja, vi ser det kommer. Men kan jeg si for de fleste jenter, så det korte negler som ikke sant. Litt mer elegant. Ikke sant. Litt mer anvendelig, kanskje. Men jeg vet I hvert fall en ting. Jeg elsker dette her, og jeg vil ha absolutt alle neglelakkene, bare meg. Vi alle forskjellig skapt, deler også ansikts- og hodeformen vår. Men likevel så kan vi dele de fleste ansiktsformer inn I forskjellige typer. Du har kanskje hørt om ovalt, hjerteformet, diamant, smalt, rundt, brett. Man sier det litt på forskjellige måter. Jenter, hva slags brille tror dere passer deres ansikt best?
Jeg vet i hvert fall en ting. Jeg har stort hode. Så jeg må ha store briller. Så jeg har funnet noen som litt brede. Ja. Skal jeg ta de på? Ja. Jeg tar de på. Da se. Ja, men ja. Da ble det litt streng, men ja. Det var fin form til deg. Ja, men jeg må ha det litt sånn brede. For dette. Altså, moren min sa at jeg ikke hadde stort hode. Men jeg måtte få spesialt vid russelue. Så jeg vet ikke. Ja. Så da må jeg ha store briller. Du har ikke brett ansiktklær i det. Nei, jeg vet ikke helt om jeg klær det her, men det som rart for meg, jeg bruker ikke briller, men av og til når jeg ordner meg, hvis jeg skal noe eller sånn, så står jeg så jeg klar, så tenker jeg, det noe jeg mangler. Og så skulle jeg ønske at jeg hadde et par briller. Ja. At jeg føler at jeg mangler noe i ansiktet. Jeg kjenner meg sånn igjen i det, fordi at når jeg var student i Bergen og ble lærer, jeg skulle lyve for meg et par briller, fordi at det var så utrolig kul og akademiker på. Og på siden så den der var student. Det var så tøft med briller. Det sånn som Legally Blonde. Hun og så lyve for meg litt brains. Men det nesten sånn at noen klær briller, eller klær bedre å ha briller enn ikke ha briller. Ja. Ja, du ble veldig pen nå. Ja, jeg tror jeg har litt sånn ovalt ansikt. Men vi skal gå innom Synsam. Vi har snakket med en ekspert der. Hej og välkomna til Synsam Frågner. Anledningen til at alla glasögon inte passar till alla, det är just för att man har olika ansiktshud, man har olika form på ansiktet, man har olika stil och man har också olika sätt att placera infattningen på. Och det man ska tänka på, det är framförallt det som är viktigast, det är att man själv trivs i infattningen. Att man känner att oh, det här är fint, att det lyfter en. Men sen är det också såna tekniska grejer, att de ska sitta bra så att det ska vara rätt storlek, att de sitter bra på näsan. Till exempel en plastbåge går inte att justera över näsan, utan då är det viktigt att den placeringen är bra. Har man däremot en metallbåge, där är det mer justerbar än en plastbåge. Och sen är det självklart färg, form och resten av stilen, att det går ihop. Det är också väldigt mycket katter som man ser ute. Det kommer också väldigt mycket mer katter. Här har vi en svart från ISL som jag tycker är väldigt tuff, för den har markerat extra mycket upp till. Annars väldigt enkel, klassisk, funkar, men ändå lite tuffare. Tuffare katter om man vill sticka ut lite i mängden. Till Joar har jag hittat en infattning från Paul Smith som både har inslag av plast och metall. Också lätt att justera. Inte lika viktigt att den sitter bara på näsan på en gång, för det är justerbart. Sen väldigt retro brille som är från 50-60-talet, men som kommer i åter. Passar väldigt bra om man har mycket kostym och dress och sådär, men att den sticker ut lite, att den gör den lite mer pool. Också att fasongen sitter väldigt fint, ser väldigt bra ut. Till Marianne har jag hittat en Tom Ford som är lite mer kattar, den är lite mer uppåt. Själva infattningen är otroligt klassisk, väldigt tidlös, funkar till alla kläder. Om man ser på skalmen så är det lite inslag av guld, vilket jag, och att den är rund också, gör att den är lite tuffare. Sitter väldigt bra på näsan, höjer den också så att ögonbrynen kommer ovanför. Det är en bild som man kan ha i många, många år och som passar till det mesta. Till Martina har jag valt en röd infattning. Och som ni ser, det är att den sitter bra i näsan. Bra höjd så att ögonbrynen kommer ovanför. Och att det är mycket färg. Och det kan man välja om man till exempel ska ha den som en läsarbrille. Man ska inte ha den på hela tiden. Vilket leder till att när man väl får på den så blir den som ett extra smycke. Lite färg, lite kul. Man syns lite. Och så tröttnar man inte heller, utan det är någonting extra. Eller som en andra infattning. Om man syns det är lite vanskelig att välja briller, så är det ju faktiskt lurt att gå och snacka med någon som jobbar med detta här hver eneste dag. Det är mycket som spelar in, farge, form, personlighet och hår. Och så är det ju lov att leka lite, sånn som Monica. Och en annan som leker, det är Henrik Vipskov. Han är dansk designer och han gör något så rart, så brukar sin egen tunga, ganska kontroversiellt, som inspirationskilde för att lage klær.
Ja, det må jeg si, var litt av en tunge. Men det ikke så mye mer vi har tid til akkurat I dag, men I morgen så skal vi ha et veldig stort jentetema. Vi skal nemlig snakke om brud. Ta en titt på dette. Ja, det skal definitivt handle om brudemote I morgen, men vi skal også ta en liten prat om den norske motebransjen. Ja, vi skal se på høst- og vinterkolleksjonen til Innvær og Mattvek. Og I tillegg skal vi lansere en konkurranse, for det viktig for oss å trekke dere seere med hjem. Men jeg kan ikke avsløre for mye før I morgen. Spennende. Nå rekker vi ikke mer I dag. Nei! Så da gjenstår det bare å takke for oss. Vi ses I morgen, samme tid og samme sted. Programmet presenteres av Vita, Melk.no, Noka og Aker Brygge.